tre. Han er en fantastisk musiker. Han er veldig glad i hatter. Og så sier han selv at han er veldig god i matte. Han påstår at han er faktisk et mattegeni. Jeg lurer på, er det noen av dere som vet hva tiervenner er for noe? Så mange. Ok. Nå spør jeg André, ok? Om han vet hva tiervenner er. Ok. Hva er tiervennen til sju? Hva er tiervennen til sju? Det var mange som sa. Ja, applaus for dere selv og applaus for andre. Thank you.